Velkommen til en ny vlogg, ting, tang. Sommer, suge, yeah, something like that. I dag så det mandag. Mandag den, og da 12. 13. I don't remember. 13. juli, mandag. Klokka 2. Jeg har vært våken et par timer. Dusja, fiksa håret mitt. Og jeg veldig fjern i dag. Jeg vet ikke hva det om jeg våkna litt senere enn normalt, eller hva. Men nå føler jeg meg litt sånn rar. Og jeg har vært og hentet en pakke fra Junkyard. Så jeg tenkte vi kunne åpne dem sammen nå. Fordi så faen for et møkkavær det nå. Nesten ingenting å gjøre. Kjeder dritten ut av meg. Null motivasjon, altså om dagen så er bare livet helt kaos. Men jeg tenkte at vi kunne åpne Junkyard pakka mi. Det er jo alltid gøy med litt holes, uansett liksom. Jeg hentet den. Nå kom faktisk pakka mi rett bort ved der hvor jeg bor. Det var deilig, så jeg ikke trengte å kjøre noen sted eller stresse for å komme dit. Da tenker jeg vi bare åpner denne pakka her. Først, hvis dere bruker koden min AMALIO20, så får dere 20% rabatt hos Junkyard. Go shopping! Hvorfor ble det sånn her lys nå liksom? Det første her er en... det er en topp som knyter sånn bak her fra Adore-merket. Det er sånn silkeaktig stoff. Så knytes den ganger 2 bak på ryggen her. En her oppe. Og så er den litt sånn crop top. Den var fin. Jeg har ingenting sånn her, sånn champagne, silkeaktig ting. Så det synes jeg var veldig hyggelig, altså. Den her er i størrelsen small. Den er ikke fra Adore, den er fra Motel. Jeg er jo blind. Det lyset her kunne jo ikke blitt bedre. Neste jeg ser er det sånn mange jeg har? Har jeg fått 2? Ja, ja. Da fikk jeg en ekstra en. I ekstra small. Jeg tror nok ekstra small kanskje passer meg best. Og her er den litt knyttig bak, som dere ser. Men ja, samme toppen, bare ekstra small. Ai, ai, ai. Her så har jeg en t-skjorte fra Jungles. Og den ser sånn her ut. Veldig sånn kul. Kult print. Den er litt sånn vintage-aktig i stoffet, synes jeg også. Og bak så ser den bare sånn her ut. Veldig kul. Og den her tok jeg i størrelsen large, fordi jeg ville ha en oversized t-skjorte. Sånn som den jeg har på meg nå, som er fra Jaded London, tror jeg. Jeg elsker sånne her t-skjorter. Det er så deilig, og det er så fint, og jeg bare synes liksom oversize av sånne her, som fortsatt er oppe i halsen, er dritfint, og jeg elsker det, og det kan man bruke til så mye rart, så yes, den her likte jeg super duper good. Hva er dette for noe? Jeg har bestilt meg en sånn her dressbukse-shorts fra Junkyard sitt eget merke, og den her bestilte jeg ekstra small, fordi den er veldig stretchy bak her, og jeg har buksene, så jeg vet at small blir for stort for meg. Så de ser bare sånn her ut. Det er bare et par med dressbukse-shorts. Kostymeshorts heter det kanskje det. Kostymebukse-shorts. I have no fucking clue, but I love them. Så de her tenkte jeg å style litt mye rart. Håper jeg, hvis været blir fint. Det her er en helt gjennomsiktig kjole fra Junkyard's eget merke i ekstra small. Den bare ser sånn her ut. Og jeg vet ikke helt hva jeg tenkte med den her. Enten så tenkte jeg å ha noe sexy undertøy under og rocke det, eller så tenkte jeg at jeg kunne bruke den på stranda eller noe. Med bikini under. Ikke vet jeg hvordan det her kommer til å gå, men... Og så har den en liten turtleneck her. Så altså, det er veldig mye man kan bruke den til. Man kan jo ha en sykkelshorts og en sånn stram svart topp under, altså. Ja, vi får se. Jeg tenkte at det kunne bli kult hvertfall, så vi får håpe på det. Så bestilte jeg meg en kjole fra Nike, som ser sånn her ut, som er en sånn t-skjorte kjole. Jeg har hatt sånne her tidligere, men jeg har ikke bort fordi jeg ble litt lei ved noen rar grunn. Men den ser i hvert fall sånn ut. Det er egentlig bare en sånn svær oversized t-skjorte som man bruker som kjole. Og den her har jeg i ekstra små, siden overkroppen min er jo så kort. Så sånn må det bli. Jeg bestilte en supersøt BH. Oi, den lukkes igjen foran her. En supersøt BH med sånne her, frukter på. Og den her håper jeg passer til puppene mine, for jeg har jo så små pupper, og derfor tok jeg den her i ekstra små. Så hvis ikke den passer til puppene mine, then I don't know. I need a extra, extra, extra små. Men den her er fra Icon Lingerie. Så har jeg en joggebukse. Så den her er fra Fia.
Den fra Junkers sitt eget merke i extra small. Den ser bare sånn her ut, nøring i livet. Og bare en veldig sånn plain, grå, fin bukse. Jeg har trengt en sånn mørkegrå en, av en eller annen merkelig grunn. Jeg bare elsker joggebukser. Det så fint å bruke bare til hverdags. Det fint å bruke når man hjemme. Man kan style det kult. Jeg bare, joggebukser? Aha, jeg bestilte en ny bukse av den her Junkers sin wide leg bukse. Og denne gangen bestilte jeg den i størrelse 27. Nei, 26. Gjorde jeg. Fordi den jeg har fra før er 27, og den er for stor i livet. Og den her bestilte jeg i en annen farge. Så jeg bestilte den i en mer sånn washed out denim farge. Og den ser jeg bare så mye. Jeg elsker de buksene her i den lyse fargen jeg har fra før. Så jeg håper de her også er jævla bra. Jeg elsker hvertfall de. My favorite pants at the moment. Så sjekk de ut. Aha. Jeg tror jeg bestilte en t-skjorte i medium. Den ser sånn her ut. Til å matche joggebuksa jeg bestilte. Sånn her fra Junkers eget merke. Tok den i medium for å ha den litt oversized. Jeg elsker i hvert fall bare en basic oversized t-skjorte. Så begynner jeg å nærme oss ferdig her. Ok. Jeg har bestilt en turtleneck genser fra Junkers eget merke. Er ekstra small, som er sånn sweatshirt, men den er cropped. Den er kuttet av her, og den har en ganske svær turtleneck. Og det er jo ganske fett. Jeg elsker det her med liksom jeans, som er sånn litt baggy, men sitter godt i midja. Det er dritkult med sånn her. Det blir ikke very nice. Og så bestilte jeg den her, ting fra Motel i ekstra small, som er en sånn cropped mesh topp. Og den her synes jeg var kul fordi det var liksom svart og grønt er dritkult sammen. Pluss at det står liksom kinesiske tegn her. Det synes jeg også er kult. Og den er cropped, som bare er enda mye bedre. Den kan man jo bruke året rundt, tenker jeg. Her bestilte den til joggebukse. Det skulle egentlig være et joggesett, men genseren, den hadde de ikke igjen i størrelsen min. Så den kommer eventuelt senere, jeg vet ikke. Dette er fra Local Heroes i ekstra small. Og det er bare en sånn her joggebukse som er blå. Og det er jo dritfett. Blått er, altså, elsker blått. Så står det Local Heroes nedi her. Og den ser bare sånn her ut. Jeg elsker blått. Det er favorittfargen min. Over alt liksom. Blått, blått, blått og lilla. Så tror jeg det er siste ting jeg har her. Og det er en svær, deilig sweatshirt. Åh, så deilig. Den her er fra Buttergoods. Jeg elsker Buttergoods i det hete genstre. Crewnecks, altså alt jeg elsker Buttergoods. Så sinnssykt. Den her er i størrelsen small. Og ser bare sånn her ut. En god, fin sweatshirt fra Buttergoods. Slow down and turn it up. Og jeg elsker grått. Det er favorittfargen min på egentlig hettegensere og sånne her. Sweatshirts, eller crewnecks, eller hva enn man vil typ kalle det for noe. Så, ja, det var alt som jeg hadde fra Junkyard denne måneden. Og hvis dere liker noe, så husk at alle linkene ligger under infoboksen, og dere kan lett bare søke opp og trykke dere inn, og bla bla bla. Og rabattkoden min minner om igjen at det er AmalieO20 for 20% rabatt, bortsett fra deals, salg, kampanjer og kjøp over 500 kroner. Du må kjøpe over 500 kroner for å kunne bruke koden. Da tenker jeg vi bare fortsetter med vloggen og ser hva annet jeg kommer til å finne på. Så yes, heng med! Hei! Hva faen var det jeg skulle gjøre? I dag så er det onsdag. Klokka er snart 12. Jeg har spist frokost og alt sånt der. Som vanlig, det er egentlig ganske fint vær i dag. Jeg tror det skal bli sånn 22 grader. Kjenner jeg meg selv rett, så kommer jeg til å være inne i dag. Planen for i dag er egentlig det å rydde, vaske, trene. Og så skal jeg til venninna mi og drikke alkohol i kveld. Så jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg skal trene. Jeg har ikke vært så flink til å trene i det siste. Jeg har tatt litt ferie på alle mulige måter, egentlig. Samtidig som jeg absolutt ikke har hatt ferie. Og jeg kjenner at jeg har sykt lyst på ferie, hvor jeg bare legger frem meg alt, men det greier jeg ikke. Det hadde jeg aldri klart, tror jeg. Men det er så mye kampanjer og ting som skjer fremover, så jeg får jo egentlig ikke helt tatt 100% ferie. Jeg har kampanjer og alt jeg må fullføre. Men jeg bare kjenner at motivasjonen for å jobbe er så jævlig liten. Og det må være greit når det er sommer og venner er hjemme. Og det eneste du vil er bare å være med dem. Det tenker jeg. Nå har jeg vært stresset lenge, både på grunn av Icon Beauty og andre ting. Jobbmessig, alt mulig rart. Det har vært en veldig sånn... Det har vært en litt sånn deprimerende periode de siste to ukene. Og det må man bare på en måte akseptere, og så heller bare prøve å fokusere på seg selv. Og det er derfor jeg ikke har lagt ut video, fordi at jeg har fått på en måte et lite sånn tilbakefall på dårlig periode.
hvis det gir mening. Et tilbakefall på en dårlig periode. Og jeg har så lite struktur i hverdagen. Jeg må, herregud, jeg må begynne å skrive opp i kalenderen min, for jeg har ikke litt peiling på når ting skal ut, og hvilke ting som skal ut, og alt sånt der. Så det må jeg få til. Jeg har bestilt sminke fra Kaja Cosmetics. Jeg har aldri prøvd det før, så jeg er veldig spent på å prøve det. Jeg har bestilt klær fra Chiquelle og Shein, så jeg håper det kommer sånn at jeg får prøve det. Hva annet er det jeg har bestilt? Jeg har bestilt Estrid, men den har ikke kommet. Jeg bestilte den for snart 2 uker siden, så jeg synes det er veldig rart. Hva annet er det jeg har bestilt da? Du, kanskje det bare er det jeg har bestilt. Det er litt vanskelig den sommeren her. I fjor så var jeg i hvert fall på litt ferier, og på en måte kunne ta meg ferie, fordi jeg var ikke hjemme. Og når jeg jobbet, eller når jeg var da i USA med familien, så ble det uansett veldig vanskelig å jobbe der, på grunn av tidsforskjellen. Men så synes jeg det er litt sånn, og derfor kommer det seriøst bare til å bli masse vlogs i sommer. Fordi jeg har ikke så veldig mye energi om dagen, faktisk. Jeg har ikke trent så mye det siste. Jeg har ikke vært den flinkeste på å spise sånn mega sunt. Jeg har skjeiet litt ut med McDonald's dagen derpå, og alkohol og sånt, og det må være lov, tenker jeg, fordi at jeg har nesten ikke drukket alkohol eller spist usunt i hele korona. Jeg har vært ganske flink. Jeg er ikke så glad i godteri heller, og dette blir på en måte bare livet mitt. Nei, nå skal jeg drikke opp kaffen. Skal jeg begynne å tørke støv, rydde og støvsuge her, fordi det har jeg ikke gjort på lenge. Vasken min på kjøkkenet er tett, så kan man dekke. Skal bare sette på musikk, og så bare speeder jeg opp at jeg rydder litt her, tenker jeg. Og så får vi se hva vi skal etter det. Skal i hvert fall trene 4:30. Her blir bare på en måte en vlogg sånn fra liksom alt som skjer de dagene her, hvor jeg bare er hjemme og chilleren, og ikke chilleren, men jobber og gjør litt forskjellig. Men jeg synes det er så deilig å ha ferie, og jeg tenker at det er ikke bare jeg som har ferie nå. Nei, jeg stresser for mye mer enn jeg burde, kanskje. Since I'm on